Det höjdas.
fyrirskiparnar bjóða til kun öllum at vera hjertelig velkommen til kórstevnuna 2024. Det er kórsamband Førja som sammen med kóren i Klaksvik og varspenon Skipa 4 i hese stevnen. Kórstevnan var annars første fyrir hilden i 1923, og det er i høyde 39 år siden at kórstevnan har vært hilden i Klaksvik. Tog vi sjående og medelig ferien om at mølløyden og atter var for at havene her i Norge. Og som vi har skilt alene om, så kunne de godt glede deg om. Tog at jeg har hørt at hvem som har det som var det her, at omstående her i husen er fantastiske gode, og vånende vil jeg også nære som tid komme at oppleve og orke få inn under hodene hese løtene. Det er en nøytjent kår som låter i det, og er hekta hos den største del av kåren som nærkant vi har vært vi av kårstøvnen. Konserten vært vi at vi ser med å lyde sin til drikv, men vi mye etter at de ender når klokka 19.15. Om okker hender at det er øyne lunge siden nere, så er det velkommen at fære en tur ut i kornsene her i kaffe og kaker av Bornholm. Og hvis dere vil slippe VS, så er det VS-en i overtønnetrappene på et utenfor her, og lodsen inn etter kornsene. Om dere ikke har gått der, så er det også en lift og en elevator på et vid trappene utenfor her. Er det sånn at de har vært ferdig ut, så vil jeg til å høyde at det går om å begynne med å ferdig ut til stekker er det ulike kårene, så vi ikke ører hva framførselen er. Så bøyer vi ferdig ut til å stekker er, og bøyer vi å komme inn til å stekker er. Først kår hever 20 minutter til at framføre ui, så det er ikke så rene lunch å bøye, skulle de ferdig ut. For at få alt av genga så smittlige som i behøver tilber, så ønsker vi heller ikke at klappa verer i midten for en sang som kårene framfører. Bøye heller vi har klappa etter kåre er livet, og så kom de seg på klappa så gale de vilja. Det har kanskje lagt merke til at det skjer noen vågerfolk fremst. Det er nemlig sånn at det er ikke bare en konsert, det er også en kapping i midten kårene. Og det her var 8 nå, de som har kjekt at de var kjent, til de kom inn, så fikk de en serien i håndene. Hese serien gjør også tikk og måler til at etkvøve 4 kårene, som etter tikkere tikkere hever beste framførsene, disse løtene. Ta i konserten i Lio, så vil jeg se noen i trafikken, savner skjermen ut i Gornstø. Men jeg hadde nok, vi bare utgått. Det er så kjærlighet som vågerfolkene at for meg her i øynene kveiter omlai hundra og forsfolk ur øtlo landene, heter et størst fredagskår, og at vi var høyt av elska kårleieren og organisten Michael Baldry og var skjøttene som kåren nå. De har vært sammen i Kjørsmøte og i Atlant der jeg hørte lykke av Ludsens autonomiane. Gled dere. Mine damer og herrer, hjertelig velkommen av kårstøvnene 2024, og så hadde vi begynt å klappe.
fellagskåre av kårstøvnene i år. Hese først kjøpte av Michael Baldry. Nast av pamplen kvinnekåre Zoom. Så et kvinnekår ur Klaksvik, som var stående av Steinberg Fond i august 2002. Ter synja for det meste av kapella, men her var det også haft store konserter ved rytmisk orkestre og solister. Ter elsker at synja, og har glett seg utrolig nekv til å slippe at synja for oppgång og ideer. Mina damer og herrer, vi er klare til å ta av møtedømmen av Hatledon, kvinnekåre Zoom.
Voakåre. Voakåre var stående den 31. januar i 1971. Ólafur Hatun tók saman við fólki ur allari öllne stig til að sauna sangarar til kóre. Kóre sang fyrst og fer ur Sørvaksbygå tann 25. april sama ári. Kóre hefur verið á utanlandsferðum í Íslandi, Danmark, Norge og Finnlandi. Annars hefur kóre sungið til lokalhøve, men hefur øystene vitja onnur kór, og onnur kór hava vitja voakóre, bæði føresk og utländsk. Voakåre pleier årlig at hava hestkonsert, jólakonsert og barkonsert. Jon Jakobsen nutjur kårløyere og tog kan vi i hest. Det ikke vel møte dømon, Voakåre.
kommer Stranda Sankør. Stranda Sankør hever øyne trykva søvå. Det var Christian Høy som stående i kåre i Trusjonen, og tjokken årene har flere kårløyere haft kåre. Under Loslo av Arnold Verstasen gav Stranda Sankør ut et band i Forsjonen, og var øysene av utenlandafer i Danmark. Og i 2021 vakna jeg kåre ur langre dvæla. Det var Osbjørn Berstadsen som tog stig til å bryja kåre i aktor, og underdøgene var Sera Gau. Kåre var vi av kårstøvene i fjør, og hetta vente det ferie aktor i år. Søynaste sangeren som utvar at høyra til tøymon nudjur over høyde Luttla Fitta Vina Moin. Og som lister i Hesons Sanchino verer til øynast 6 år gamla Aria som tilfæra høyra til Annar Søynast. Tætje vel mot dem til klar, her Stranda Sankør.
Øylands 6 år gamla fitte Ario. Stora tack för det. Sammanmansnor var stålna i 1906 og hever vært sera virkje öll årene. Bjartne hever vært kjørløyere öll de 38 årene siden stålneina, men tyverre barst honom fra at være ny i det vegna 20. Og i løtene fyrrøyder kjøre seg til en samkveld som gonger til Kjekkonahavn, Oslo, Stockholm og Uppsala. Torrt for sangener og i kjøre sinker og idea jo også parstar av samskrolle av utenlanda for torra som verer i junimanna. Tann fyrre sangeren vi lærer etter Saman og Matras Kristiansen enda en from framførsla som tidligere til første som høyre heter leie. Kjøre hever idea tvår kjørløyere, Saman Matras Kristiansen og Jo Festerstøyen. Tørsjøle Manskel gjør så vel.
4 til Tor Sjalmar Manskjør, og i det under Loslo av Sama Matras Kristiansen og Jon Festerstøyen. Av paddelen om en av luftaløte får vi nå at høyre kjøre Glimor. Glimor var stående i 1903 og fer den 25. mai ved fjølfrøtten Fagnarvarkvelde i Sjølagerhusen at ha til handa et kjøre over Vistje i 4. år. Og i kjøren omløy 30 sangarer og forelagt som at vilja få det beste bort ur sangen og røttene og samståndes at varbeida sanglegene. Og et egene ved Glime at en større pastor av sangvælene rytmiske satser. De seneste årene hever Hans Oliver Johansen stjøpna kjørene, klaverfilmspillet hever Kim Hansen. Gjør så vel, kjøre Glimor.
Stora takk til Kåre Glimor. Kyrkjokåre Jómor man nok vera oitt av den eldste kårene i Førjord. Kyrkjokåre Jómor var stående i 1939 og var hekta i samband vi at Nudja kyrkjan i Vaje var vukt. Kåre manna av falskje ur atlare øynene, og Kåre hever vært virkje og haft konserter så godt som akvarium are. De synger til imisk tiltøk i øynene og heva nekrar konserter først år. Ikke det alltid så lagt å få kårløyere om Sorøyarfjord. Men nå heva de vært så hekken at de hava haft Benjamin Gåsedal til kårløyere i nøkker år, og hekta de så sere takksom fire. Gjør så vel, Kyrkjokåre Jómor.
komma vi en luttare avhördan om till torra som ute i gångerna och kanske att vara en lite sitter mera frialig än det på nu har varit. Och inte minst som har gänga varliga vid horen om, ta i horarna vara lattnar upp och efter. Vi är inte så att det är ett underliga och hona sig, men vi är inte minst att de som är inne i scenen få en goda upplevelse av de kåren som framför ut det. Nästa packen kåre-experiment. Hetta rytmiska kåre till Torssonar musikskola. Kåre har 14 år av bättre och har servert sig vid sin kvävum och vysom. Efter 14 år som kårlöjare har Sigrid Siversen och i år lärt dirigentstaven vujare till Osbjörn Berstensen. Vi nutjum löjare upplagt att lägga av nutjum bägg, men till så det blir ytla tid att bröda DNA-jötja experiment så utan iva verur ösne och hos gammalt förest av skrånne. Gör så väl experiment. I don't know when
Fuglafjæra sangkör. Fuglafjæra sangkör började som blandakör i 1932 och verkade Sigurd Petersen, Sigurd läraren, som var första körlöjare till kören. Suyane ta hava skiftande körlöjare väder till hästen Holfex, Arla gamla köra. Här sälja Herluf Berstolsen och Fritz Johannesen hava haft stora avskan av köra. De senaste lekvårarna det hegen kampstan som missgynnna kören. Gör så väl, Fuglafjæra sangkör.
stora tøyfire til Fuglafjæra Sandkør. Og fra Fuglafjæra færa vi at flyta om til Vestmanna, til at handlen kommer nu Vestmanna Sandkør. Kåre hever iver 40 år av bætje og bygd i øynene etter i skiftet. En sånn tilgang til å være seneste årene vi fløyre Nudjo og Sangaron. Og i år framfører Kåre tvår Nudjar satser. Den fyrre satseren var skriva våre til 60 år av føringareien til Marsten Johansen i august. Den 17. han blir framfører i kvöld. Kåreløyere Ralva Matras Olsen, Jesjovel, Vestmanna, Sandkør.
Takk fyra til Vestmanna Sandkår. Klaksvik har ikke haft noen mannskår i omløy 30 år. Men omveis kvällskolan her i byen ble så en rønt gjørd etter at få liv i et mannskår i byen. Hetta tredje veteren som Klaksvikar mannskår har vært virkje av hesson sinne. Nekrer av sangarnon rønter, men ærer nybryggere. Kørløyere tjatøymon Daniel Rai. Gjer så bra, Klaksvikar mannskår.
Høgskolar Matskår. Estan Jo et åpekår stående i 1906, her vi avhåa for kårsange kunne være vi. Kåre stedsett i Østerkommunene, men sangarerne også ur Grannabygdom. Skrajen til kåren først og fremst sett sammen av tradisjonelle førestom og utlændskom kårsange, men også nærke av nymøtens kårsange. Kåre har vært sere virkje, og har med en annen notidige av økken kårstøvnen som har vært siden stålmennene av kåren. Kåre har også gjennom ferast utenlanda, og fer etter kårstøvnene her til Skottlands, her skilda for kårworkshop og konsertstånd. Kårløyere norrboskingeren Jo Eliasen. Gjør så vel, her Estan Jo.
Takk fyrir til kåre Estanjó. Havnarkåre var stående i 1936, første årene under navnet om utvarpskåre. Først i hoffjersen skiftet kåre til navn til Havnarkåre. Olavur Hation stjøtnet kåren fra början til 2014, da Leif Hansen gjøres kårløyere. De 17 årene har kåre særlig lagt seg etter at synge store kårversene for kår, orkester og solister. 4 forsker framførte de en Deutsches Requiem til Brahms, og så her i Varspenon for Fotlund huset. Og i dag har Jon-Hart Eliasen klaver fylgjespel. Gjør så vel, Havnarkåre.
4 til Havnarkåre. Vi færre lykke at teka en 5 minutters stekk. Jeg tyder at de fleste av de kunne hava det på samme måte her er det høyt. Så vi får lykke at leda horar og til som kan ledas opp. Så det er en pikkelutta stekk og bare 5 minutter til må gjerne være sittende. Vi börjar efter nog så sharp, akkurat om 5 minutter så vi ikke færre alt for lekt ut av løy. Men lufta lukker ut i 5 minutter.
Så får vi så smått att göra klorstina till börja efter. De som ute i branschen välkommen in efter att finna sig sessen efter. Så hade jag att vi är klar till att börja efter. Det är inte så i förrjun, och det luxusproblemer man häver där solen kommer fram och luktar löte och kukkar över allt för mycket. De som inte har funnit sig i sessen är välkomna att sätta sig efter. Och så vill du lycka efterkomma vi till vinariga avhöjdarna att be att de som ute i gångarna om att vara fredlig medan framförsarna och att gänga stippesliga vid orden ta och vi kommer in och färre ut. Last av fattlen nu verður Kåre Tarira. Och i Tarira det 20 sangarar. Kåre var stående i 2003 och Kåre nu Bergvard Wilkinson. Kåre vänner i dag fram och låt jag det Kårefjärd som går till London i sommar. Här framför serverar i Stora katedralen, både i London och i Cambridge. Sangsgrejen till Toivon i dag både kämpelig, glädjelig och ösene och synder och honalig. Gör så väl, Tarira.
Gøtukirkju ungdomskår var stålna av heste i 2011 og fyrir ung i aldrinnom 14 til 30 år. Simon Hammer stjøtnar kårenom, og det hever han gjørst siden stålnadena. Til konsertene i dag hever kåret vår solister i sangenom Narre og Godletøyen. Her kan øyne ur Klaksvik, nemlig Ebba Perstøtter Jakobsen, og hin David av Lækjene. Kåre sere aktivt, begge her høyma og utenlanda, og skal søtte i år lotaga en større konsert og kapping, og i fakro konsertsalen i Wien. Og hetta det så med scener her i det vanlige suttja større nødjarskonsertene. Gjør så vel, Gøtukirkju ungdomskår.
David Alekjene og Ebba Perstøtter Jakobsen. Kåre Break var stående av Johanna Norberg Niklasen og Marianne Winter Nagata i 2019. Ingvar Mikkelsen tog iver av somre i 2020 og hever siden ta Lort Kåre. Break et kår og i synker bæge egna sanger og der, her det sett at dere egna dagen av. De ikke at være et festet og lullet kår, her enda manne at hona seg sammen vid våre felags avhåmane som sanger. Det er ikke vel å møte dem om Kåre Break.
Kåre Brak. Tør savnar kamerkår var stående i 1905 og manna vidtrete ved Sankaron. Kåre sera virkje, og sangskreien til tøymon spenner vidt. Ja, lukka fra krevjande kåreversjon til lysskriveien førestan og utleskan kåreoleg. Kåreløyere Bernardo Wilkinson. Gjør så vel, Tør savnar kamerkår.
4 til Tórshavnar Kamarkór. Morgonkóret som byrjaði som ein 30 mánaðar verkefni til góða morgunførjar fyrir órættar sankarar still going strong. Hetta kóret hevur nú høyden 9 ár av baki. Seinasta vikuskifte var det sangfer i Edinburgh og var det mellom annet hårdbare sangene som vi får at høyre som var vi i vennigarskrone. Kórleiare til Tøymon Sigrid Siversen. Gjør så vel til morgonkåret. Now
2020 at Cynthia González Parada sauna i nekra rundar kårsjagarar til kvinnokåret Silvitne. Enda mannen var at Sinja avbjørende og fjellbrøttan tonlag at velja harsht og at kykla smalodnar og klanje, tonalæge, tekste og uttalo. Silvitne hever just lotidja av kårstøvne i Italia og kom høy ved gøvån ommelon, høyårsversjon og nekvån i blåstre. Gjer så vel, her Silvitne. So
Gonzales Parata som kjoløyere. Vi jo her, vi kommer til søgneste kjøret i det. Vi får at takke vel imot kjøren og i Kristianskirkene. Dette kjøret var stående i januar 2012. Kjøret synger solmer, kyrkjelige kjøresatser og fosterlandssanger. Kjøret annet forstår av sang for utenlanda, og i mai for kjøret av kjørfestival av Bornholm. Kjørløyere Olavur Frittleif Johannessen. Gjør så vel, søgneste kjøret og idea, kjøret og i Kristianskirkene.
Körsamband Förja, Körene i Klaxvik och Varspa. Tacka till hon öllum för som kom här idag. Och till oss som är varsla ikväll, gå och varsla. Till torra som inte är varsla, kom gott hem, framhandlande gott vikskifte. Och i handen i hava till en äkvålsägen. Men det ser att äkva för till kören som tid handlar framför det bäst. Och så lägger det bara äkvålsägen och i en fantastisk flott karamellerstand som är det. Tack för det!